Hei, velkommen til min kanal. I dag skal jeg lage en liten kort, og det man trenger er lim. Jeg brukte bare den limen jeg hadde, og tusj eller penn eller farger, og disse her. Så må jeg gjøre den her egentlig bare rosa, og dette her er sånn lys. Og den jeg har skrevet I love you, og en liten søt pup. Og det er en ting til jeg mangler, bare vent litt. Og en farge-eye for den som har lyst. Så jeg skal lage en liten kort til mamma, og jeg har sagt at ingen skal forstyrre meg. Mammaen min vet heller ikke om dette. Og det man trenger er å brette den her. Jeg er litt grann vanskelig av og til. Men jeg klipper litt grann på siden, i tilfelle jeg trenger det. Jeg ser litt grann på skjermen nå. Ta-da! Ok, da starter jeg å skrive til mamma. Jeg tror jeg sitter for langt nede. Okay. Jeg håper jeg klarer å gjøre dette her. Uff, dette er litt vanskelig egentlig. Men hvis dere bare venter litt i grannene, så knikser jeg, så blir jeg ferdig på en. Sånn, da er jeg her. Jeg måtte bytte ark fordi det var feil egentlig. Er det riktig vei på min plass? Det står egentlig til mamma. Det er litt rart når det er på deres chat. Ja, og neste er at jeg kan lime den. Musikk med ører! Skal vi se. Så trenger jeg lim. Bare vent litt. Ja, det var bare lillebroren min her, så skal jeg lime. Oi. Hvis jeg klarer å... Ser du det? Der! Ser du? Ja. Så fint, men det er kanskje litt grann feil på døren, så det vet jeg faktisk ikke. Oi, jeg håper den her ikke stapper igjen. I dag har jeg krøllet hår, men siste gang hadde jeg ikke. Hva skjedde? Jeg trenger bare litt grann lim på det. Ja. Sånn. Og så er det her. Jeg må bare katche den før jeg gjør det. Hva tror dere jeg kan skrive til moren min? Jeg har ikke skrevet den da, men så har jeg den. I love you, kan jeg legge opp her. Lime. Men jeg skal pipe. Jeg kan ikke bruke den her til å lage skimespekten. Så her har du den. Hva er mitt her da? Ikke peiling. Ta-da! Og så, som ser slik ut, I love you. Jeg har egentlig ikke klippet det. Jeg har en sånn liten maskin. Sånn, du har sånn glass. Så setter du sånn papir, som hvilket er en sånn farge. Så får du en sånn her, bare i selv, og den har. Så setter du en side her, og glass oppå der. Så setter du den inn i maskinen. Så blir den sånn. Jeg skal se. Den kan jeg gjøre her. Musikk med ører. Røde på ører. Sånn. Musikk med ører. Røde på ører.
Jeg vet ikke hva jeg får fem minutter til. Den varer i fem minutter. Slik er den. Så jeg skal skrive ut. Mamma, jeg synes det er snill og grei. Jeg synes det er den beste mammaen i hele verden. Hilsen, Jesus. Jeg blir ferdig om en blunk hvis jeg stopper nå. Da er jeg her da ikke tørket i det hele tatt, men jeg har fått litt lim på meg. Det ser skikkelig ikke. Fordi jeg har en dårlig kamera. Sånn. Slik ser det ut som. Sånn. Sånn. Jeg sa det til. Nei, mamma. Du er den beste mammaen i hele Melkeveien, du skjønner. Dere har sikkert ikke hørt det om Melkeveien. Vi går ut Melkeveien, det er så rart. Hvorfor kan du få det? Ok, så må vi la den tørke litt igjen. Så kan vi... Vent litt. Hvis noen har sett den andre videoen min, er det noen som husker. Dan, dan, dan. Og håper dere liker den videoen. Og setter tommel opp. Ringer på bjella der nede. Og spør. Og skriv hvor mange penger til de der som jobber på YouTube. Er dere klare? Ha det!